Kapittel 1. Det virket nesten utrolig at han skulle ha forårsaket et slikt kaos, men like fullt måtte han ta skylden for mye av det han kunne se der nede. Og det var helt greit. Han var 91, lam, lenket til rullestolen og avhengig av oksygentilførsel. Hjerteslag nummer 2 for 7 år siden hadde nesten tatt knekken på ham. Men Abraham Rosenberg var fortsatt i live, og selv med plastrør i nesen var han mer av en juridisk slugger enn noen av de andre 8. Han var den eneste gjenlevende legenden i Høyesterett, og det faktum at han fortsatt åndet irriterte de fleste av demonstrantene utenfor. Han satt i en liten rullestol på et kontor i 1. etasje i bygningen der Høyesterett holdt til. Bena hans berørte vinduskarmen, og han prøvde å lene seg forover da støyen utenfra ble kraftigere. Han kunne ikke fordra politifolk, men det virket på en måte betryggende å se dem forme et menneskelig skjold rundt bygningen. De sto urokkelige mens en folkemasse på minst 50 000 trengte på og ville se blod. «Flere enn noensinne!» ropte Rosenberg mot vinduet. Han var nesten døv. Bak ham sto sjefsassistenten hans, Jason Klein. Det var den første mandagen i oktober, første dagen i en ny sesjon i Høyesterett, og demonstrasjonene var nærmest blitt en tradisjon som en feiring av ytringsfriheten. En på alle måter verdig feiring. Rosenberg var opprømt. For ham var ytringsfrihet det samme som frihet til å gjøre opprør. «Er det noen indianere der ute?» spurte han med høy stemme. Jason Klein bøyde seg mot det høyre øret hans. «Ja!» «Med krigsmaling?» «Ja da, i full mundur!» «Danser de?» «Ja!» Indianere, negere, hvite, brune, kvinner, homser, skogelskere, kristne, abortmotstandere, ariere, nazister, ateister, jegere, dyreelskere, hvite rasister, svarte rasister, skattenektere, tømmerhuggere, bønder. Det var et helt hav av protestanter, og opprørspolitiet grep fastere tak rundt køllene sine. «Indianerne burde elske meg!» «Det tror jeg sikkert de gjør!» Klein nikket og smilte til den spinkle lille mannen med de knyttede nevene. Ideologien hans var meget enkel. Politisk styring fremfor næringsinteresser, individet fremfor politikken og miljøet fremfor alt. For øvrig skulle indianerne få det de ba om. Tilropene, bønnene, sangen, messingen og hylingen vokste i volum, og opprørspolitiet trakk seg nærmere sammen. Folkemassen var større og voldsommere enn den hadde vært i de senere årene. Situasjonen i sin alminnelighet var mer spent. Det var blitt vanlig med vold. Man hadde kastet bomber mot abortklinikker, leger var blitt overfalt og slått. En doktor i Pensacola ble drept, kneblet og bundet i fosterstilling og brent med syre. Gateslagsmål forekom hver uke, kirker og prester var blitt vanhelliget av militante homofile. Hvite rasister opererte fra et dusin kjente obskure paramilitære organisasjoner og var blitt dristigere i sin angrep på svarte, spansktalende og asiater. Hat var blitt amerikanernes yndlingsbeskjeftigelse.